Jeg ser at du er veldig lur nå. Nå skal vi til Trondheim med Vegard Listad, og ja. I denne anledning så har jeg en liten utfordring til deg. Du skal få den først. Ok. Hva er dette for noe? Skal vi møte Tix? Brede! Hva er det her for noe? Å, herregud, den er dødstung. Hæ? Du skal være Tix i 24 timer. Ikke kødd! Nå går flyet om 40 minutter. Skal jeg ta på meg det her ja. Nå? Hæ? Har jeg manbønn nå? Ok. Sikkerhetskontrollen, det gikk fint, og vi har veldig dårlig tid, så jeg er redd for at vi kommer som de siste inn på flyet. Det var ekstremt langt. Sånn, ser du ut når Tix flyr. Nå har vi kommet oss til Trondheim. Vegelista skal være her på Kristiansten festning. Jeg skal gå inn og sjekke inn på hotellet nå, og jeg tenkte at jeg kunne prøve å oppgradere til en suite, fordi jeg føler at det er typisk Tix. Bra! Jeg skulle sjekke til det, Helene Skogstad. Og så lurte jeg på om det kanskje var mulig å oppgradere til en suite. Da blir det 15 000 natta, da. Kunne det vært mulig å bare låne den i 2 timer? Ja. Ok, jeg gjør det. Tusen takk, takk! 2 timer er bedre enn ingenting. Jeg har aldri vært i en suite før. Dette blir dritgøy! Reitan Galaxy Suite. Tix Suite burde du satt. Å, herregud! Dette er det sykeste jeg har sett. Det er så svært! Globus. Tenk så mye alt det her er verdt. Fy fader, det må faktisk drite i den. For i kveld er det lov å være hore! Det ser jo helt sykt ut. En jævlig svær fashion-bok. Det er jo bare designmøbler, sikkert. Og se på de putene. Alle er puffet sånn perfekt. I stedet var jeg litt flau, men nå har jeg bare glidt rett inn i rollen som Tix. Det er sikkert veldig dyre ting jeg setter beina mine opp i nå. Her føler jeg masse viktige avgjørelser blir tatt. Og så er det sikkert veldig viktige mennesker som sitter her. Og kan jeg ringe deg til resepsjonen? Resepsjon? Hei, jeg ville bare si at jeg er veldig fornøyd med suiten på Reitan-rommet. Ja, tusen takk! Og det er flere rom! Fy fader, her er det badekar. Jeg føler at det sitter veldig mange viktige mennesker oppe i det badekarret der. Jeg burde egentlig bade i penger. Jeg føler det er noe Tix ville gjort. Bade i penger eller cheeseburgere. Tenk å reise rundt med Tix, så han får sikkert lov til å bo i sånne her sitter på ekte. Det kan ikke være helt lett å være Tix heller i den pelskoppen her. Du må være ganske mye varm, tenker jeg. Herregud, nå kom jeg på noe. Han hadde jo på seg den her i Mexico. Han hadde den med seg på Paradise. Et lite minibad til jentene som sover over. Se på den svære verandaen. Her hadde vært vårs og nars. Får du kopp, Brede? Du kan hjelpe meg. Skjønner du ikke? Se på den gigantiske verandaen her! Her er master bedroom. Dette har jeg alltid drømt om å gjøre! Det er jo helt sykt å være på en suite. Men hva ville Tix gjort nå? Skal vi gå ut og fikse noe Tix-ting? Champis? Penger? Hei, kan jeg veksle disse 50-lapper? Fader, jeg er så first prize-utgave av Tix. Han har så jævlig mye fetere enn meg.
ser du så litt, litt for komfortabel. Du som har så mye. Så jeg tenker at vi må jekke deg litt ned igjen. Derfor skal du få en utfordring nå, og det at du skal snakke med random folk på gaten. Og du får kun lov til å snakke i TIX sangtekster. Nei! Her blir lite bråk, baby. Her blir det kalas. Nei, jeg turde ikke. Kveld er lov å være dritt av. Unnskyld? Vil du være med meg hjemme hvis jeg skjenker deg med sprit? For i kveld er det lov å være hore. Rumpa di er heit, freser som bacon. I kveld er det lov å være dritt av. I kveld er det lov å være dritt av. Går og forstyrrer freden i Trondheims gater. Shotgun! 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 Her blir det bråk, baby. Jeg skal drikke meg fullt i smaken av gull. Lykke til. Takk! Ja! Her blir det bråk, baby. Her blir det kalas. Kjør på. Det er ikke min bil. Pappa kjørte meg til skolen. I kveld er det lov å være drita. I kveld er det lov å være drita. Nei. Få se deg shake for shaken. Nei. Det angrer meg en gang jeg sa det. Home again! Nå nærmer dagen seg slutt, men det er en ting jeg har lyst til å gjøre, og det er å sable champagne. Og nå skal jeg prøve å sable champagne for første gang i mitt liv med en kniv, kjøttkniv. Det kommer jeg aldri ha med noen gang. Er det her trygt? Jeg er så redd jeg nå. Mamma kommer ikke til å godkjenne det her. Ah! Ok, jeg er klar. Jeg håper jeg klarer det her. Det hadde vært så gøy. Bra! Ok, nå gjør jeg det. 1, 2, 3. Det her er det sykeste. Hallo, jeg var jo dritgod til det her. Nå er jo, jeg må jo være en godkjent tips. Fy fader. Hæ? Vil du ha? Brede, det var dritdårlig! Ikke verst. Jeg vil meg selv en 10 av 10 på sabling av champagne. Håper TIX er veldig stolt. Bra! Det blir cringe-faktor på denne videoen her. TIX er helt rå på Instagram, så derfor må jeg gjøre en ting til. Og det er å gjenskape et bilde Anna postet før. Jeg vil gjenskape dette bildet. Skal jeg liksom... Er det så mye ned? Men jeg må kaste i den veien. Ja. Ok, klar? Ok. Og så sånn. Ja, ja, der. Ja. Ok, der. Ok, og så se opp på planen. Ja, sånn. Ja. Ok. Er du klar? Ja. En. Sånn der. En. To. Tre. TIX har et veldig morsomt, men slitsomt og sykt varmt, ikke minst, liv. Dagen som TIX er over, men det er ikke natta. Jeg skal ligge her i min pelskåpe og sove nå, og i morgen når jeg våkner så er jeg Helene igjen. Men det er ikke så skjønt. Jeg håper du likte denne videoen. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Husk også å abonnere på VG-lista sin YouTube-kanal. Og så ses vi i neste video. Ha det!